Hei, jeg heter Lars, jobber i Norma. I dag er vi på skytebanen for å vise hvordan du skyter inn en HIK Micro Stellar. Det finnes i fire modeller, men prinsippet er likt på alle modeller. Da har vi skutt ett skudd, da skal vi gå bort på blinken og sjekke hvor det skuddet sitter hen. Ja, da har vi skutt ett skudd. Første skuddet sitter oppe til venstre. Da skal vi feste en ny aluminiumsbit over det hølet. Sånn som vær er i dag, så kunne vi sannsynligvis ha brukt en svart klisterlapp, vanlig 17x17mm klisterlapp. Alternativt varmepads som du får kjøpt billig, også veldig genialt. Men som sagt, aluminiumsfolie funker helt topp. Da har vi fått på ny lapp over det første hølet, eller første skuddet vi skjøt. Så nå skal vi tilbake igjen på standplass og vise hvordan du fysisk får flyttet til retiklet ned sånn at du er i sentrum av blinken. Da er vi tilbake ved våpen igjen. Da skal vi gå inn i menyen og vise hvordan du faktisk stiller inn retiklet etter der treffpunktet sitter i blinken. Det du gjør først da er å holde knappen, menyknappen inne. Så blar du da opp til den delen i menyen som heter RTBL, det er retikkelmenyen. Trykker en gang der, og så er det her litt greit å ha litt grann zoom. Det er for å lettere klare å holde midt i blinken der du fysisk, eller der du sikta første skuddet ditt. Og når du er midt i blinken, så trykker du på den freeze-funksjonen som du har her. Sånn. Da fryser retiklet, da fryser bildet i retiklet. Så blar du deg ned på X- og Y-aksen. Og så justerer du deg sånn at du er midt i der det første skuddet satt. Da kan du også gå opp og få opp om litt mer zoom, så er det lettere å se at du er midt i blinken. Når du har gjort det, så holder du bare knappen inne, og så lagrer du parametret, OK, trykker en gang, da er det lagret, og så holder du knappen inne, så er det good to go igjen. Og da gjenstår det å testskytte, og se at du er midt i blinken. Sånn, da skal vi gå bort til blinken, så skal vi se hvordan resultatet blei. Så får vi håpe på at de sitter midt i lappen. Ja, det sitter i tre skudd i lappen, og det bør være godt nok for det meste av norsk jakt.